que si tienes la cuestión de los turnos. Skolefaglig ansvarlig spørsmål om ansettelse. Skinndemokratiet heim, spørsmål etter folkemøte i Hamsa. Tillitsvalgt i Hamsa med Hua i Handheim heim, spørsmål etter folkemøte i Hamsa. Lovlig bruk på kommunevåpen Hamsa i etterkant av avgjørelsen i Hemne kommune. Sendt inn den 17. mars med tanke på at kommunen må sørge for at det blir gjort en avtale med fylkeskommunene om å kunne nytte videregående tilbud på Nordmøre. Litt bak med hvilket svar som vil komme fram i spørretimen om fremmende interpellasjoner ikke. Takk. Ja. Nå var slag, men nå var slag at utbyggingen strekker seg, og snakker vi med dagens forløp. Og så ber jeg om at vi i løpet av dagen gir Norge Hansa Lærvik en anledning til å prøve oss på en eventuell uttale når det gjelder problematikken rundt det norske kraftmarkedet og ACER. Og styring. Det ligger selvsagt politikken, men det overlater vi til initiativtakere og få vannet eventuelt. Derfor å legge det fram først. Så vi sier at dagen forløper omtrent slik, at spørretimen, da, den alminnelige spørretimen som den er nevnt, den vil da forløpe her mot slutten av dagen etter at det ordinære kommunestyret er Afrika. Det går det. Saklista satt en dag til godkjenning. Er det noen som ønsker å ytre seg noe litt en måte å gjennomføre raksorden på? Noen som ønsker å foreslå at hun ikke godkjennes, heller ikke. Da er saklista godkjent. Vi har vært noter på min underskrivare. Det gjør ikke forslag i forberedt fra dette dirigentbordet. Noen som føler at det lenge siden man har prøvet, så er det lov å foreslå seg selv til meg. Ikke så vi kan prøve igjen da, og fare opp forslag på Marie Sandahl Ponse og Tore Brevik. Andre forslag? Ikke? Ja, da er det vel. Da skal vi gå inn i en sak her. Først da, sak 5-18. Distriktsmedisinsk senter, DMS. I Kristiansund. Det har vi fått god introduksjon av tidligere. Den som skal ordrette saken, den får det. Anne Vetnes Kammestrøm. Medisinsk, hvis jeg skal kalle det da. Mange reiser nordover til Orsdalen og Trondheim, både for planlagte undersøkelser og dagkirurgi og påskare, og mange reiser til Kristiansund eller Molde. Nå kan jeg planlagt og jakke ut for en helt annen sak. Jeg tror et distriktsmedisinsk senter i Kristiansund, sånn som det planer med nå, kan bli kjøret bra. Og jeg tror det kan bli noe som mange har snakket med nødt seg til, så jeg tror det er viktig at vi er med og støtter det. Takk. Takk til Anne Vetnes, Anne Strøm.
Innovasjonssenteret, som er selv viktig oppi det hele her. Og selv om vi går inn i Trøndelag, så tror jeg det viktig at vi med på dette prosjektet her, og støtter DMS i Kristiansund. Det kan vi benytte oss til, vil jeg tro, og at vi gir signal med at vi med og støtter det. For generelt for Nordmøre, tror jeg også. Det bra. Det gir gode signaler fra oss. Så jeg vil være med å støtte. Takk. Fordi at det tek den nødvendige miljørommet mellom kommunehelsetjenester og spesialisthelsetjenester. I tillegg til at det skal være den spesialisthelsetjenester som er nærest oss. Og jeg tror, og man skal vite, at det blir mer dagbehandling fremover. De har ambisjoner om tung innsats på bostedsnære folkehelsetjenester knyttet til DMS-en, og har et utviklingsfokus som anerkjent nasjonalt. Og det å ha tilhold såpass nære et så ekspansivt og offensivt miljø som det er å bli, det skjer kjærlig just på billetten vi snakket om her da, i form av et økonomisk bidrag til en prosjektleder i første gang. Det er lite i forhold til den gangen jeg tror det som DMS i Kristiansund får for denne geografien, kaller jeg det da. Så jeg er absolutt positiv og ønsker saken vi har møtt og kommer til å stemme ferdig. Takk. Nå har vi nå bygget et nytt sykehus på Hjelset, Akersykehus, og så ønsker jeg at det sykehuset skal bli mest mulig. Men jeg ønsker også at det blir et veldig godt distriktsmedisinsk senter i Kristiansund. Og jeg synes at vi skal være med på det. Men jeg vil be dere som da ivret før å legge fødestue hit, hvis det ikke blir døgnbemannet, dere bør tenke dere om. For det har jeg opplevd. Og det måtte skje sånn. Hadde det ikke skjedd sånn, så var min yngste sønn i alle fall ikke kommet til verden. For av og til så skjer fødselen på kveld, nattestid. Og av og til så er det komplikasjoner, og da er det ofte sånn at det må skje veldig, veldig, veldig raskt, og da heller vi ikke ordentlig å kjøre sykebil til Hjelset, altså. Så for Guds skyld, tenk dere veldig godt om, før dere foreslår det uten noen slags dømbemanning, altså. Takk. Høybotten, er vi ikke klare på karnelista? Som jeg kan lage her på. Da viser Rommas innstilling på side
skulle jeg finne noe i den elektroniske verden. Det et ganske langt, lang innstilling som håper jeg klarer på nasalpotter for. De økonomiske konsekvensene har i Ukommensferd 26576 til opprettelsen av DMS i Kristiansund. Og bevilges over reserverte tilleggsregninger som vil knytte av statskjøkken med godt for et formannskap for eksempel, men å fremme hit for at hun har et stærlig innhold i et bedre økonomi. Noen som ønsker å fremme andre forslag til vedtak i dag, vi kan ikke se, da bare om noen ønsker å stemme imot, eller ikke, da vedtaket som rådmanns innstilling. Nå føler jeg et sterkt behov for å gi Rosen omtale til flere rosersjekker. Hva er for godt hvor det må? Det må jeg da gjøre på tre gangene da. Det ikke bra. Jeg vil be om lov til at Hossa egentlig like i sammenheng med saksene da. Det et stort prosjekt på gang med å bli om sjukkehjemmet vår. Og naturlig nok sitt grunnlig led til arbeidet. Vi har en andre organisasjon som jeg er for så vidt, men litt sånn, kan vi kalle det løypebering. Jeg håper at kommunestyret er god til at ting kommer hyggelig opp. Denne her snakker vi nettopp på Faringe og Neste, så hun får komme seg via i vantallet fra en dag. Så da får vi gå ned. Så foretok vi valg av prosjekteringsgruppe, altså det fagkoblet, eller noe er det da, som til sammen skal utdetaljere planing som grunnlag for et anskaffes. Der landet vi et hårfin rangering mellom første og andre tilbydere og tre tilbydere på Nordkonsult som bistand. Og så kan vi opplyse at vi kan være direkte å si at vi har en betydende forskyldning i prosjektet på tid. Det er ikke alt å skylde oss selv på ingen måte. Vi har enda ikke avklaringer til Husbanken i forhold til aksepter tilskudd til prosjektet. Det er noe som kommer fra vår året. Tidsrommet med detaljprosjektering går fram til sommer, det var rett og slett grovt trekk. For øvrig i møtet så la vi rammen for rekruttering av byggeleder. Også spesielt Gunilla som står her og bidro med status på kartlegging av muligheter og lesninger innenfor drevstilpassninger, rett og slett, egentlig. Ja. Så det kan du ha tatt spesielt tak i. Ja, vi har startet litt kartlegging av muligheter vi har i forhold til at vi er nødt til å stenge sykehjemmene i den perioden av sykehjemmene eller ombygging. Utfordringen vår er at vi vet ikke når ting skjer enda. Men i alle fall utifra sånn som drifta er nå, og utifra utfordringene vi har i tjenesten per i dag, så har vi lagt en liten plan. Vi vet at vi har per i dag 10-11 langtidsplasser og noen kvotesplasser. I tillegg så har vi utleieplasser til Kristiansund. Den avtalen med Kristiansund den går ut 1. juni, men vi har en stående avtale med at jeg kan få fortsatt hvis vi har mulighet til det. Det vi har sett for oss, det er at vi skal klare å samle sykehjemstjenesten på Liatun. Vi har til i dag noen ledige leiligheter, vi har fått litt tilbakeholdende med å dele ut leiligheter. I tillegg så har vi noen leiligheter som er ute for kortere perioder. De fleste leilighetene som da blir ledige er leiligheter med soverom. Sånn at vi ser for oss at vi kan ha to pasienter på hver leilighet.
en på soverom og en på stua. Vi ser for oss at vi skal få flytta, lage et provisorisk vaktrom for sykehjemsavdelinga I Østfløystua på Liatun. Og vi vet også at blir det snakk om 10-12 pasienter på sykehjemmen, så trenger vi ikke den grunnbemanningen vi har I dag på sykehjemmen. Vi har grunnbemanning som tilsvarer at vi har 20 pasienter. Og når vi får samlet alle på Liatun, så blir vi naturligvis nødt til å si nei, eller I hvert fall ikke kunne tilby sykehjemsplasser så lett som vi har gjort den siste tida. Og da blir det å øke bistand ut I heimene. Så det vi ser for oss at vi flytter en del personell fra sykehjemsavdelinga inn I hjemmesykepleien og får styrke av hjemmesykepleien. Og vi tror at vi skal klare oss med den grunnbemanningen vi har. Det som så tilsier noe at vi trenger noe ekstra bemanning, sånn som det. Men vi jobber med folk, og ting skjer. Ting kan skje brått, så vi kan få en slagpasient som en to går av spurt, så kan det snu. Både ganske stabilt med oss over lenge tid. Vi har også tenkt å ta kontakt med nabokommunene for å høre om muligheter på å kjøpe plasser hvis det skal bli behov prikkert I perioden. Vi har planlagt å ha orienteringsmøte. Ansatte har vi orientert underveis og kommer til å fortsette å orientere. Vi har planlagt pårørendemøte, brukermøte, både på sykehjemmet og Liatun. Eldre råd. Og det mulig at det blir et folkemøte. Det ikke helt bestemt om da. Dette avhenger litt av prosessen vi gjør. Så når vi får litt mer klarhet I når ting skjer, så kommer vi til å kalle inn til orienteringsmøte. Stået som så står. Spørsmålet om hvordan det fort. Det begynner ikke her. Nå begynner jeg med arbeid opp her. Nei, det vi ikke helt veit. Men siste så forespeiler noe frem mot jul. Men vi har ikke fått eksakt tidspunkt på det. Ertesommer. Byggetid. Byggetid 12-15 måneder, for å spørre. Men jeg er usikker på om vi er nødt til å stenge sykehjemmet her, det jo litt at det kan jeg gjøre først og sist. Nei, Var det noen nytt medlem til kommunens kontrollutvalg? Skal ikke si mye innledninger på saken. Det var ting da. Det at det var det gjennom valgnemnsvurdering. Og det er altså til at ordføreren skulle gjøre en jobb på vegne av valgnemnda. Det gjort. Og det skal bli forslag på. Og så skal de vette som det står her da, at kontrollutvalget skal, når det skjer nyvalg, så skal alle valges. Så vi må protokollere slik at I hvert fall et samlet kontrollutvalg blir operativt. Og det tredje, det at det her sist, og jeg tror det også nå, må avklares enten gjennomført som forholdsvalg eller avklarevalg. Og sist så var det gjort som avklarevalg, og det en god begrunnelse. Blant annet vi klarer å få en sammensetning som gangene her er tatt, uten å gjøre det ingen. Når som en måken skjer, at her har vi litt å gå på med kjønnsbalanse. For å si det fikk, det var ikke greit å få landing på da, det ikke noe heller.
Men det är en utrolig klar disciplin i Klapardagvall, och det är då när om någon inte tillslutar sig förslaget då, så är vi över i att ta halvdelen av saken som ett förhållsstraffar. Det är nog att en person stannar emot förslaget, så är vi det att vi måste köra som förhållsstraffar. Då må vi antagligen utsatt saken för att få genomföra ett rätt. Då ska det listeförslaget in och voteras på riktigt måte. Det är i alla fall helt säkert att då får vi inte in de små partipolitiska bredda i utvalget som vi egentligen går ut efter när vi är färdiga som antar och får in. Är det någon som önskar ordet till saken? Einar Rogar? Ja, jeg vil bare komme i oppfordring åt kontorutvalget om at de til en mer aktiv rolle i oppfordringen til å kalles kommunen handhjemme regelverkeshet. Det nyeste eksempelet på dette gjelder innsyn til kommunens detaljbudsjett. Noe som vi fikk medhold til her nå, men som kunne vært avgjort med en enkel telefon for to år siden. Og likens det nye vedtekke innsynsreglementet for folkevalget, som vi er pålagt å ha, men som vi altså har vært uten av i 10 år, kanskje. Kontorutvalget skal både følge opp vedtak, regelbruk og den generelle etiske standarden kommunen inn, og vi ser at det mer nok å ta fatt på i Farsak. Takk. Oi. Så er det problemet, vær så god. Forslaget fra valgnemnda lesning her, og i tillegg selvsagt gjenvalg på de øvrige. Hans Gjengstø, Morten Synseth som første medlem, og med Karianne Reiten og Ola Skålvik som varamedlem. Takk. Jeg håper ikke ordføreren nevnte at det var kongen min som var ute for Sjælsen, for i Leks og i alle andre organ så er det viktig å få på plass folk vi driver til, noen som har tålmod og nøyaktig nok til å følge opp lov og regler. Jeg kan ikke komme her at kontorutvalget har kommet med noe innspill på den året jeg sitter i kommunestyret. Takk. Ordfører, saken gjelder jo valg da, til kontrollutvalget, og det er helt innlegget med på. Det jeg vil ta motmelde mot da, det var at kontrollutvalget ikke gjør noe, hvis det var det som var det summariske innholdet i Einar Nordland sitt innlegg. De rapporterer årlig sin virksomhet, de initierer og prioriterer forvaltningsrevisjoner, og de har jevnlige møter med oppfølging av kommunens virksomhet som hovedagenda, og de har et tilfluktert øktig kontrollutvalgssekretariat, lokaliserer Kristiansund, Harald Svensen, da, som assisterer dem. Takk.
skrevet forslag. Det har jeg ikke. Men vi tror da at det ikke har noe bruktid på det. Det er noe ryggig. Litt for alle. Loven er litt for alle. Du får høre fra et eller annet med deg med. Formannskapet har hørt før elektronisk, men innholdsmessig forstår de det. Egen Henden som fast medlem, Mark Fabrega som var medlem, og for øvrig ingen endring. Går han og voter over det, og så får de navn og prosedyrer på plass underveis. Andre forslag? Ikke? Da bare om noen skal stemme imot, jeg håper ikke da. Han får reise av sted. Jeg stemmer i verden. Da går vi over i sak 7-18, og det en søknad om innskuddsgaranti. Så man skal ordet til saken, Ivar, Petten. Ja, ordet her. Jeg kommer til å gå på innstillingen. Men jeg har noen spørsmål her, så håper jeg å være med
vi kunne redusere dette underskuddet litt. Her, og det når jeg leser her oversikt over regnskapet og det, så det en del personer her som kommunalt ansatt. Og det da spørsmålet, skulle vi bidra med at det var kommunen som har stått for betalingen til dem? Det noe mener jeg nødt til å... Og de kan diverse løp daglig leder og vaktmester her, 10.000. Det bare et slikt spørsmål jeg stiller om det mulighet for da som måtte påplusset de 75.000. Men vi avhengig av at det noe som foregår i kommunen, og vi her går det på frivillighet, stort skikk, alt det her, og det en reklame for kommunen, og da må altså kommunen stille opp når det nødvendig å stille opp. Jeg synes at det beløpet som ligger da i Rådmanns innstilling er grei å forhelle seg til, men hvis det går an å se på at det har gått an å redusere, og hjelpe dem litt mer. Takk. Ivar, vil du si noe til ordet? Gjør noe langt bra. Einar, du vil være leder. Utifra noen retningslinjer som jeg vet ikke til meg. Når det skjer behandlingen av denne underskuddsgarantien, så tror jeg kanskje det at enkelte av punktene har vi skilt litt lett på. Skal være med på innstillingen, og vi kan godt være med på å gi en tilskuddsgaranti på inntil 75 000 kroner. Jeg tror ettersom vi ser på regnskapet, så trenger de det. Jeg vil også bemerke at når vi ser på regnskapet i forhold til budsjettet de har søkt på, så er utgiftssiden at det er vesentlig større regnskapet enn det er i budsjettet som er oppsatt. Jeg kommer ikke til å foreslå noe annet enn rådmannens innstilling som utgangspunkt, men jeg vil gjerne ha med et tilleggspunkt. Jeg tror man klarer å finne det. Det har alltid sendt inn til rådmannen, så han har den, så går det skriftlig. Forslag til tilleggspunkt, sak 7-18, Harsjø kommunestyre, 22.3.2018. Harsjø kommunestyre ber rådmannen om å innlede en søknadsfrist i retningslinje for behandling av eventuelle underskuddsgarantier til eksterne aktører. Søknadsfristen på underskuddsgaranti bør være på minimum 4 måneder før arrangementet skal gjennomføres. Når det er snakk om garantier, så vi garantier over 20 000. Dette for å sikre at blant annet retningslinje nummer 4 og 5 i retningslinjen vår vil være på oss. Det går på det med at søker skal når en søker annonsere for henne som skal si, så skal den eller skal det stå at Harsjø kommune er en bidragsyter. Jeg mener det blir mer ryddig da at den som arrangerer får et tilstand på en garanti før de gjennomfører arrangementet. Så det blir mer enklere for dem å forholde seg til kostnads- og inntektssiden. Så det er mitt forslag til det. Takk. Takk. Hvis det ikke er allerede isert, så håper jeg det er såpass og det er som å få kommunere til slutt, sikkert. Da det Einar Rolvein som neste var så god. Ordfører, innsyn, nei, retningslinjer. De er ganske fersk, så dette er først prøvingen, og det ser ikke ut som vi lykkes. Det som vi vet ikke, da vi hadde dette på
behandling, det var at vi skulle ikke ha noe tak. Vi skulle ikke ha noe prosent til angivelse. Og det ble nedstemt med ordførerens dobbeltstemme. Dette er svaret rett og slett her. Så jeg kan ikke skjønne at vi har... Altså egentlig må vi si ja, så vi sier nei. Vi kan ikke skjønne at vi har noe grunn av at vi sier at vi skal få 50.000. Og 80%. Det fæler altså ikke av retningslinjen, så jeg vet ikke. Det ble som sagt notert for å sette et makstak. Men det står altså ikke nevnt norsk navn, og heller ikke den prosentandelen står ikke nevnt i retningslinjen. Det står at daglig leder, de har gått ut tap i 146.000 på Stornestet. Så 75%, nei 75.000, det er bare 50% det da. Så det vil løpe. Så vi dekker ikke halvparten noen for underskuddet. Altså hvis vi har vedtatt i retningslinjen, så må vi nå fæle dem. Og siden det har vært vedtatt og ikke sett en makstak, så må Stornestet fylle innrekning for underskuddet. Hvis ikke, så må vi altså gjøre om retningslinjen. Jeg mener vi bør ha en grens, men det var så avhengigvart altså neste. Og jeg er enig med representanten Engdahl at vi bør ha Eifelsesfære innsiden. Sånn, jeg skjønner ikke hva tar det 5.000 hentra, og heller ikke den 8% som jeg beskrevet i saksdokumentet. Så jeg kjente frem forklaget om at vi gjennomfører linje. Takk. Ja, ordfører, jeg fikk se hele saken om kinnjort og hva her. Så er vi helt innhatt her. Retningslinjen. Og retningslinjen er jo gyldig så mener vi selv ønsker å fæle dem, for det er vi selv som vet ikke dem. Så vi kan dispensere fra dem hvis vi ønsker det. Det er jo det ene. Det andre er jo det at det som representanten Vågland viser til, da, det var et forslag om å sette et tak på 100 000 fra Sverre Vølund. Og det sa vi at, vi sa flertallet da, ikke noe flertall, at vi ikke trodde å gjøre. Og så var jo forslaget utformet slik, altså. Maks underskuddsdekning 100 000. Det vil si inntil da. Og ingen, sånn sett ingen føringer for at du ikke kan sette den underskuddsdekningen lavere i den enkelte saken. Slik som intensjonen var i det forslaget. Men det var et tak. Høyere enn det skulle ikke underskuddsdekningen gjelde. Så jeg mener vi er innenfor retningslinjen jo at dette handler egentlig bare om politikk og hva vi mener er rett å gjøre. Og det er det representanten Ivar Betten argumenterer på. Og jeg er mye enig med. Det går an å se det litt teknisk slik som du gjør, altså mye kostnadsposter ligger på en måte på eksterne kjøp. Blant våre ansatte kanskje det er de så. Og så vi er, det er en måte å se det på, er vel å ta en annen innfallsvinkel, for jeg har sitt balansing skulle jeg til å si, i alle fall de reservene som Storhjelpstøp her i dag rår med, og i og med at dette var gjort som et offensivt og kjøre bra tiltak for å gi et godt fast arrangement mot Bølgen. Og i tillegg med en forhåpning om at de skulle kanskje tjene kroner som de har å tære på med rettsutgifter gjennom året, så blir dette helt motsatt færre av altså en stor kostnadspost som jeg har litt rann ytt opp for å være direkte på det. Hvor langt vi skal vurdere og gå da, og hva jeg kan være med å stemme på, det har jeg lyst til å drøfte eventuelt en gruppemøte av en eller annen sort. Jeg får gruppelederen til intervjuet nå. Men her også lever vi jo at her framlagt regnskap er 140.000-150.000, og det er ikke egentlig halvet av de å bli et stort inngang i kapital til SA som jeg synes det er godt at man har fått vurdert og tikke ned noe på. Takk. Hove Karin, ansatt Erik Nestem, deretter Tore Breivik og Hanne Bjerke Skandestad. Ja, ordfører. Vi hadde behandlet dette i formannskapet før festen var.
og det jeg glad for at vi var med å gjøre før vi så resultatet. Og vi ser nå noe vanskelig. Ja, det blir dilemma når vi skal bestemme seg her nå i etterkant, når vi vet at det gikk med underskudd. Og derfor så det selv godt forslag det han gjør når det enda kommer med, så det vil jeg ikke være imot ut. Og jeg har problem med å komme, eller å støtte noe annet forslag enn det som formannskapet kom frem med, før festen faktisk var. For det, ja, det blir selv vanskelig for meg å gjøre det når man vet at det ble underskudd nå, og, det, og da er det på en måte ikke ugild, skulle jeg da si, noen, noen skal gjøre det, vet jeg ikke nå, og det gjør det så vanskelig, tror jeg. Så jeg kommer til å gå for inntil 75 000 slik så formannskapet innstilt på. Noe annet føler jeg blir selv vanskelig. Takk. Takk til Tove Kari. Da Tore Fredrik neste, vær så god. Ordfører, først skal jeg stille meg bak forslaget til Engdahl. Men jeg har et spørsmål. Vi har store arrangement inne i Valsefjord nå. Den baserer vi mye godt på frivillighet. Her er det utviklet som vi aldri har sett i Valsefjord i hvert fall. Det er vokter fra tre forskjellige idrettslag, blant annet. Tre idrettslager. Som er store summer. Hvor er frivilligheten hen på hvordan det er det deres? Det blir mitt spørsmål da. Takk. Ja, takk til Tore Brøvik. Jeg tror det skal ha et spørsmål til noen dere til Herre Målberg. Takk for det. Så jeg er litt enig med å tale på Arjen, at jeg er glad at vi har noe formannskapet før festen egentlig var. Og så tenker jeg viktig at det er et selskap, så det ikke er en egen risiko. Og hvor mye skal vi synes synd til dem å legge ekstra peng. Nå er det som jeg sa i Tore Brevik, nå er det flere store fester, nå står det en stor kreatorfest til sommers. Det er snakk om mye peng. Skal vi putte i 100 000 vis på hver en fest som går i underskudd, så blir det plutselig ikke bare kommende til fart, tror jeg. Så jeg synes 75 000 er mye peng. Nå sa jeg takk. Takk til alle, og da får jeg der Ogland ordet. Da lurer jeg på hva det formannskapet har kommet frem til beløpet 75 000 kroner, eller 80%. Og det står, altså, er det 75 til minimum, er 75 til maks? Er det 80% til minimum, er 80% til maks? For 75% det utgjør altså 50%. Så hvis jeg skal 80% i inndekning, så skal han ha en del av meg. Så det må jeg faktisk svare på. Når det gjelder utgifter til vakter forskjellige, så, vet, så har jeg tilhært at fastgodsekten ikke er arrangert, for det er vanskelig for å få folk til å stille, men det kan hende bare på grunn av. Så det koster noe for det koster, underskudd er det det er, og det vi vil, det er å ha liv og aktivitet her. Så spørsmålet kalles vi sikre. Dette er andre som vi våger seg frem på. Det var faktisk det her intensjonen med det her så retningslinjen. Målet er altså å få til liv og fest, og da er det, ser vi en stor risiko. Hvis det er en privatperson som fikk det her, helt Storneste uten å ha haft overskudd i fjor, så ja, det her er et løft å hente inn. Takk. Noen gang jeg forsøker meg på forståelsen av formannskapets innstilling er at hele året taket på 75 000 i underskuddsdekning innenfor en begrensning som er satt 80%, eller 80% blir mer enn 75 000, men de møter taket fra meg i dag. Det tror jeg er en forståelse av formannskapets innstilling. Så har Jørgen Ola Engdahl og dere fått på tegnet seg.
Ordfører. Jeg er veldig enig til Tove Karin og hans innspill. Det der jeg vet ikke, eller lager innstilling fra formannskapet før arrangementet var gjennomført med grense på 75.000. Jeg kommer ikke til å be om gruppemøte på den summen, med mindre det flere Senterparti-representanter ønsker. Takk. Idrettslagene har fått en del penger i forbindelse med arrangementet, sånn som her, så det sånn har det vært. Men det jo en del beløp her som litt sånn skurrende spørsmål, da. Deie, Børge, Peder, Herre mitt, så de vaktmester, og så står det etterpå igjen, de var så bønn, dagleder og vaktmester, altså. Ja. Er det dobbeltført, eller ikke? Men, skit på det, ja. Jeg stiller et spørsmål, for at jeg trodde at ordføreren sa at det var et tak her på 100.000. Det står ikke at det er et tak her på 100.000. Det var lagt frem et forslag fra Sverre Vølund at det skulle være et tak på 100.000. Men i de kulepunktene som er bestemt etterpå, så står det ikke, og da burde det ha stått først det kulepunktet med det, men det står ikke at det er et tak på 100.000, altså. Så akkurat det, hvis du sa det, så er det feil at det her er mitt. Og så retter vi jo her litt den, ta med 80% til 80% og 100.000 er 80.000, så... Men jeg kan godt gane på det som står her, ja, så 75.000, så jeg kan ikke stemme for vedtaket. Og jeg synes det at, om det er festet på vinterstid og etter sommerstid i Trondheim for året, så... Det er jo til beste for kommunens innbyggere, det er ikke så først, som dere her og Ragnhild sa i går fra klassekrisen, så er det ikke så først ferdig mye som skjer, kanskje, så, og vi er ikke så ferdig mye folk, så vi kjører bra at det av og til skjer noe sånt, synes jeg, sånne happeninger. Yes, takk. Ja, utfører, hvis jeg sa det Knut Botten har her, så beklager jeg det, for det var den forklappighets, men det var ikke det man til å si i hvert fall. Det eksisterte i retningslinje med tak. Så tallet 75.000, og så var spørsmålet fra Einar Olav, og jeg hører ikke det replikken til, men du nødte sjansen, det er noe som sugde av formannskapets eget bryst. Og det er ikke godt å analysere seg tilbake til hva som er sammen, takk. Det var vel et råd med rådmanns innstilling da, som du ser. Ja, vi kjører på det selv. Ja, det var akkurat det her kallet seg rekna. Det var et budsjett på 350.000 pluss. Og så er det altså 75.000 som er tale her som er fremkommet. Og... så to... Det minuset kunne jeg vært, hvis det ikke var noen forhold, nå skjønner jeg at jeg ikke helt helt ennå. Nå kom det da heldigvis en god dag. Jeg var det selv, så jeg skulle kanskje bedt om å bare få på øvrige handligheten min, men det vi frykter seg er at vi ikke skal bli mer festet. Vi vet at både Foss-konserten, Harsahallen, det flere som har prøvd å gå på smell, og krise i etterkant. Så hva sier jeg at de faktisk våger seg til at de prøver til at de vet ikke, om storleste de kommer til å prøve til at det vet de heller ikke. Og da har vi mest av viktige sosiale arrangement her, så er det den beste for Harsha tåligvis. Så jeg mener absolutt at vi bør gå opp. Jeg har sendt et forslag på det ikke heller løpet, men at vi i alle fall spretter opp til 100.000 skulle være noen problem. Så jeg vil gjerne at de som styrer den til sitt gruppemøte, og så kjenner de til en sum, så altså, det er ikke mer 50%. Takk. Ja, da fikk jeg replikk først fra Det er to forslag som er innsendt, og det
Det är tilläggspunkter från Jörn-Ola Engdahl. Det är insett, det är egentligen bara precisering av sökansrutinerna när det gäller tidspengar. Och så är det förslaget från Einar Ålang som då lyder. Det är insett, sa Ola. Halsa kommunstyre dekker underskuddet i Storlandsland Halsas Vassengruppen-arrangement med 146.946 i henhold til retningslinjen. Utjakning, ganske farlig. Hva det en replikk? Ja, utgiften som vi i formannskap fikk forelagt, den var på 268.000 eller noe nede omkring. De har økt med 90.000, og de utgiftsrammene som er fremlagt i dag, er forhelme til det som var fremlagt i formannskapet. Og da ser det ut som vi dekker bra på det underskuddet som faktisk kom. Ja, så er helt på mitt. Jeg forhelme til det som har råd, så formannskapet vet ikke. Takk. Det blir en liten finesse ut av hva man har formannskapet, men jeg vil tro at det er forhold til regnskap. Når du har sett regnskap eller prosjekt, så er det 75 prosent. Det er samme 70 000 som vi taket her. Så det spiller ikke noen rolle. Fikk så det utformet. Regnskapet er egentlig bare i rullelag for oss. Replikk til Jørn Ola, en gang. Jeg kan replikere nesten. Det var replikk på sikkert. Men det skal være replikk til da, det var Tove Karin som har ordet færre enn Tove Karin fikk replikk, og da må replikken bli tegnet Rågland sitt innlegg, men du får ordet hvis jeg er sånn. Replikken var at det er en Rågland sitt innlegg. Ja, fint. Jeg kommer ikke til å støtte en fulldekning til underskudd. Jeg mener det at formannskapet har vært veldig snill med å gi en underskuddsgaranti på, som er over 25% av totale budsjetterte utgifter av hele Rådsmålet. Og det må jeg si, hvis den skal basere seg på underskuddsgarantier som er fremover som er 25% av hele kostnadsbildet, det er jo et kjempeintensiv fra kommunen hvis vi skal fortsette med det, altså. Så da kan ikke jeg si gjerne at vi fremmer kulturhendelser i Harstad kommune. Så jeg kommer til å fortsette å støtte Rådmanns innstilling, og det får vi foreslått et innleggspunktet. Takk. Da får vi Einar Ålang og ordet av Mens Einar. Innleggen av Mens Einar Ålang har ordet som foreslår i å sette strek. Er det akseptert? Den som har ordet. Ja, vi bør absolutt få på plass nå retningslinjen, ja. Hvorfor ikke det har vært gjort da vi vet hvor retningslinjen, det skjønner jeg ikke. Dette er ute her 26,9%, eller 27% da, på totalbudsjettet. Altså gavet ikke, det skal ikke si, men som sagt, når den bomma med 100.000 eller ikke fruktuere på totalbudsjettet, og det blir dårlig besøk, så er det altså, ja, har man ikke av, så har man i konkurs. De har brukt opp egenkompetanse sin og er ferdig. Så vi må se på hva ringvirkningene får her. Blir det mer fast i Harstad, blir det ikke. Takk. La ikke merke til at noen trenger seg, men denne overveien er ordet. Da er strek sånn. Det er motering. Og det vil prøve å få det til å fære opp i kaféet forholdsvis, at formannskapet stiller og blir slik som den gjør. Og så setter vi det mot forslaget fra Einar Ålang på full dekning i prinsippet. Og så får vi kvittert ut det, og så voterer vi til slutt over tilleggspunktet. Framsatt av Ola her da. Men det var en grei gjennomføringsmåte. Blir det mulig å stemme nei da? Han får stemme selvsagt. Det er mulig å stemme mot hele garantien da. Det må vi prøve å finne ut av. Jeg kan jo spørre om noen ønsker det først da. Altså stemme mot hele garantien, mot
mot dere og det, men som ønsker å gi til kjennigheten mot hele innskuddsdekningen eller innskuddsgarantien. Vi tar det I første led. Når vi sjekker ut det, så da får en som hvis det fell, altså det å ikke ville gi garanti fell, så får vedkommende selvsagt stemme alternativt mellom de to andre forslagene som satt I punktet. Da sier jeg at den som ønsker å stemme imot at underskuddsgaranti gis, den viser stemmetegn og for øvrig sier det nesten I ro. Her stemmes. Det ingen som gir til kjenne med stemmetegn. Så går vi til formannskapets tilråding som vi har skitt og satt det opp mot. Vil du leste det at ditt forslag fra Einar Rovland har gjort, Talin? Den står her, da det skikket. Jeg klarer ikke å plasse meg det for å si det, men trenger de å ha det oppplasset? Nei, det gjør ikke. Det gjennomklart. Da gjelder det slik at den som støtter formannskapets tilråding, den forholder seg I ro, den som støtter forslaget fra Einar Rovland viser stemmetegn, her stemmes. Og da får forslaget fra Einar Rovland to stemmer på feil. Og til slutt da, så stemmer vi jo tilleggsforslaget, et forslag til tilleggspunkt for å gjøre Olav Edvard. Noen som vil ha opplest det igjen. Den som støtter tilleggsforslaget viser det ved stemmetegn, og øvrige viser jo her stemmes. Da kan vi se ut for at det går enstemmig. Det svarer jeg nå, og når jeg kan kviske til Kristian Regård, så får jeg være med på neste gang. Nei, jeg setter meg litt lenger nedpå. Jeg finner ikke akkurat papiret mitt, skal du se. Ja, men jeg fant det. Ikke I tråd med Harsjø kommune sitt delegeringsreglement. Vi har tre former for spørsmål I handelsstyret. Det offentlige spørretid, grunngitte spørsmål og interpellasjoner. Og I KA sin veileder møter satt står det at offentlig spørretid, det offentlig spørretid I kommunestyret. Nei, offentlig spørretid I kommunestyret publikums spørretime. Før det formelle kommunestyremøtet settes. Det var sånn offentlig spørretid. Grunngitte spørsmål.
Grunnige spørsmål er forespørsler som gjelder konkrete forhold. Det fremmes ikke forslag i forbindelse med grunnige spørsmål. Andre enn spørrer og svarer kan ikke delta i ordskiftet i forbindelse med grunnige spørsmål. Interpellasjoner er forespørsler som gjelder prinsipielle spørsmål, og interpellanten eller svarer kan fremme forslag som tas opp til votering. Interpellant og svarer får ordet to ganger hver, mens øvrige talere kan få ordet en gang. I Halsa kommunes delegeringsreglement står det 1-3, sakens rekkefølge i dagsorden. Spørsmål behandles som hovedregel slutt i møtet. Ordinær spørretime avholdes i begynnelsen av møtet. Så klart det, så har vi aldri hatt spørsmål i Halsa kommunes. En ylder, spørsmål og interpellasjon, utenom de saker som ført opp innkalling til møte, kan et hvert medlem av kommunestyret utvalg gjøre forespørsler som rettes til ordfører, utvalgsleder, jamfør kommunelovens paragraf 34 nummer 2. Denne svarer når det passer i forhandlingene i reglene med slutten av møtet. Og da har jeg spørsmålet litt her, for det var sendt inn til her ferdig vi er ferdig en las saksdokumentet. Kan ordfører forklare hva som forskjellen på disse tre spørsmålsformene? Hvorfor legges grunnige spørsmål til spørretimen? For det vi har gjort. Forskjellen her på et spørsmål i spørretimen og et grunnige spørsmål, det er at grunnige spørsmål er det svarer krav til, og det er også dokumentasjonskrav, altså det skal føres i referatet. Hvorfor besvares ikke grunnige spørsmål og interpellasjoner skriftlig? Hvorfor refereres ikke grunnige spørsmål i referatet fra kommunestyremøtet? Og så har jeg nå ført på hvilke habilitets